Velkommen. Vi skal i denne filmen se litt nærmere på eksempler fra forrige film, og vi skal prøve å komme fram til en litt mer generell og enkel måte å løse disse førsteordens lineære differensialligningene på. Igjen så har vi at en førsteordens lineær differensialligning kan skrives på formen y derivert pluss p av x ganget med y er lik q av x. I eksempelet fra forrige film så hadde vi da skrevet om differensialligningen til denne formen her, slik at vi hadde y derivert minus 2y var lik 6. Det vi så gjorde var også gange inn i alle ledd med e opphøyd i minus 2x. Og grunnen til at vi gjorde det var at da fikk vi y derivert ganget e opphøyd i minus 2x. Minus 2y e opphøyd i minus 2x lik 6e opphøyd i minus 2x. Og grunnen til at vi gjorde det var at vi da kunne skrive om dette her til y ganget med e opphøyd i minus 2x. Det gjorde vi ved å bruke disse derivasjonsreglene, produktregelen og kjerneregelen. Da var dette lik 6e opphøyd i minus 2x. Og da kunne vi ganske greit integrere på begge sider, og fikk da at y, det var da c ganget med e opphøyd i minus 2x minus 3 var løsningen på denne differensialligningen her sånn. Det vi skal se litt nærmere på er den faktoren vi ganger inn med. Det viser seg at eksponensialfunksjonen er et veldig godt valg her sånn. Og hvis vi da ser litt nærmere på hva p av x er sånn, så ser vi at i vårt eksempel så er p av x minus 2. Så i vårt eksempel så er p av x lik minus 2. Og så ser vi at eksponenten her, den er minus 2x. Og hvis vi da integrerer opp p av x dx, så er jo det det samme som å ta integralet av minus 2 dx. Og det er da minus 2x pluss integrasjonskonstanten c. Og det her kan vi vise i mange eksempler at eksponenten her oppe, den er alltid integralet, det ubestemte integralet av px. Så hvis vi alltid ganger inn med e opphøyd i integralet av p av x dx, så vil vi kunne bruke den løsningsstrategien her sånn. Så det betyr at vi kan skrive en litt sånn kokebokoppskrift på hvordan vi skal løse en differensialligning på denne formen her. Det første er å få den på formen y derivert pluss p av x ganget med y lik q av x. Og det neste er da også gange inn med e opphøyd i integralet av px, slik at vi da får y derivert ganget med e opphøyd i integralet av p av x dx i alle ledd, pluss p av x ganget med y ganget med e opphøyd i integralet av p av x dx lik q av x ganget med e opphøyd i integralet av p av x dx. Og det vi gjør da er også å skrive om, slik at vi da får y
ganget med e opphøyd i integralet til p av x dx. Da bruker vi produktregelen, derivert. Og det er da lik q av x ganget med e opphøyd i integralet til p av x dx. Ja, og det siste man gjør da, det blir jo litt regning ut av det her, det er å integrere på begge sider og løse med hensyn på y, og så har man svaret.